Ué, som jeg selv har valgt å kalle gründer i Nepal den gang og nå. Kona mi og jeg kom til Nepal i januar 1952. Det var 7 år etter at det hadde vært revolusjon, og landet ble åpnet for første gang for utenlands påvirkning. Vi visste nesten ingenting om hva vi gikk til. Min egen bagasje bestod av 5 års praksis i Tafjordkraft og ved Drammen i verk som nybakt ingeniør. Og jeg var vokst opp i en kraftstasjon og hadde vannkraft i blodet. Dessuten var altså første jobben min på Sunnmøre, der hvor industrien blomstrer i alle avkroker. Men oppgaven min i Nepal var altså å bygge et misjonssykehus. Misjonssykehus, som dere alle har sett noe om. Ordet industrigründer var ikke oppfunnet den gang, og i hvert fall ikke på norsk, og slett ikke i misjonssammenheng. I ettertid så har jeg innsett hvilken enestående sjanse vi fikk den gangen i Nepal. Vi fikk lov til å starte aldeles på bar bakke. Ingen infrastruktur. Nesten ingen regler og forskrifter som låste oss fast i et bestemt mønster. Vi hadde lite penger, og nesten ingen fagfolk som visste hvordan ting burde gjøres. Men heldigvis heller ikke noe tidspress, og med tidsfrister som måtte oppfylles. Om vi satte oss et mål for hvor lang tid vi kunne bruke på et prosjekt, og så mislyktes, så fikk vi ikke panikk. Vi lærte oss å tenke langsiktig. Vi lærte oss at vi måtte vektlegge opplæring av medarbeidere som viktigere enn egen effektivitet. Og opplæringen på jobben, det ble et grunnprinsipp. Like viktig både for eksperten utenifra og for lærlingen. Det tok 5 år å bygge dette sykehuset. Det som på meg satte varige spor, var den erfaring og lærdom som jeg høstet gjennom 5 traurige år i den veinløse lille middelalderbyen Townsend oppe i fjellbygdene i Nepal. Det som var min viktigste bagasje derfra, da jeg flyttet ned på slettelandet ved foten av fjellene til industribyen Butvål, som faktisk er grodd opp sammen med det nye prosjektet som fikk navnet Teknisk institutt for opplæring og industriutvikling, populært kalt BTI, som dere så noen glimt av. Grunnideen her ble at i et land hvor man starter på bar bakke, må opplæring og industrireisning gå hånd i hånd. Opplæring på alle nivåer må vektlegges like mye som teknologioverføring og fysiske produksjonsanlegg. Opplæring og lønnsom produksjon må kombineres, og det vil kreve tid, lang tid. For bærekraftig utvikling kan ikke skje i en fart. Vi satte oss 15 år som tidsramme i første omgang. Det ble mer enn det. Å lede en slik virksomhet krever tålmodighet, og det får en ikke gratis. Prosjektene må få lov til å gro opp
som en plante I det lokale jordsmonn, og ikke fjernstyres fra utlandet. Vi kom ikke til Nepal med ferdige planer om industriutvikling og kraftutbygging. Alt ble til underveis. Noe lyktes vi med, og noe ble mislykket. Heldigvis var alt en liten målstokk, og vi lærte av erfaring, både vi utlendinger og våre medarbeidere fra stedet. Bærekraftig utvikling var den gang ukjent, men vi ble bare tvunget til å tenke I de tankebanene. VTI en institusjon som lever videre I dag. Et tusentall fagarbeidere, arbeidsledere og industrigründere har gjennom årene fått praktisk erfaring der, og har blitt innprentet visse grunnholdninger. Mange av dem har startet sin egen virksomhet, og et hundretals av større og mindre bedrifter har grodd fram rundt om I landet, og først og fremst da I denne raskt voksende industribyen Bukvåg. Industri, det kan være så mangt. For oss norske ingeniørmisjonærer kom industriutviklingen etter hvert til å konsentrere seg om I en bestemt retning, fordi forutsetningene lå slik til rette. Industri krever jo elektrisk energi. Vi hadde en elv med fosser I nærheten, og opplæring på jobben ble praktisert også på dette feltet. Vi satte oss et ambisiøst mål å bygge Nepals første vannkraftverk I fjell. Det skjedde med finansiering fra Norad I fem trinn over 10 år. Omtrent I takt med veksten I det lokale forbruket. Og resultatet ble 2,5 kilometer med tunnel og skarve 1 megawatt. Men vi satt igjen da staten overtok dette kraftverket med 2 bedrifter som ikke hadde noen kapital, men var sultne på nye oppgaver. Den ene bedriften var kraftselskapet Bukvåg Power Company, eller BPC, og den andre var entreprenørselskapet Himal Hydro, landets eneste med erfaring I tunnelbygging. Norad var villig til å finansiere et nytt prosjekt, og det kom til å strekke seg gjennom det meste av 1980-årene. Forholdet gjorde at det ble på 5 megawatt, og det måtte bygges ut I 1 trinn. Dette kraftverket skulle være plattform for en integrert distriktsutvikling, hvor elektrifisering av landsbygda ble kombinert med alt fra helse og ernæring til jordbruk og skogplanting. Det ble svært komplisert å administrere, men på lang sikt var det en veldig riktig og meningsfull form for bistand som ga stor virkning til en rimelig kostnad. Mer om dette Andicola-prosjektet det kanskje en som vil si noe etterpå. Jimruk, vårt tredje kraftprosjekt, ble på 12 megawatt. Det hadde stikk motsatt opplegg. Det ble finansiert med gavebistand fra stat til stat, fra Norge til Nepal, som et bidrag til å møte et voksende kraftbehov I landet. Samtidig skulle det bringe våre svake nepalske bedrifter opp mot et teknisk og kommersielt nivå som kunne gjøre dem litt mer jevnbyrdige med utenlandske konkurrenter.
tre nepalske bedrifter opprettet av misjonen sammen med den nepalske stat skulle gjøre jobben. BPC påtok seg ansvaret som byggherre og skulle gjennomføre kraftverket som en total entreprise. Himalhaidro skulle ta seg av det bygningstekniske på kontrakt med BPC og et tredje selskap med navnet Nepal Hydro and Electric, eller NHE, skulle levere og installere alt det elektriske tekniske utstyret. NHE var et barn av industrimiljøet rundt BTI i Butvå, med gamle kverner i Norge som medeier og samarbeidspartner. Gjennom et finurlig avtalenett skulle misjonen fungere som bindeledd mellom Norad som donor og den nepalske stat som mottaker. Og det overordnede formålet med dette opplegget var å bygge opp en nasjonal kompetanse innen kraftutbygging. Tilsammen skulle disse tre nepalske nøkkelbedriftene hjelpe Nepal til å begynne å utnytte sin vannkraft i egen regi. Det var det ambisiøse målet. Det neste kvantespranget i industriutvikling i vannkraftsektoren ble Khimti-prosjektet på 60 megawatt. Det var for stort til at Norad kunne greie å finansiere det. BPC som byggherre trengte også en finansielt og teknisk sterk partner. Så falt det seg slik at Statkraft på den tid var på leting etter en partner i et utviklingsland, og BPC passet bra. Med på kjøpet fikk de også da Himalhaidro og NHE som lokale leverandører. Det var en god kombinasjon. Khimti har nå vært i regulær drift i vel 10 år, og har vist seg som et veldrevet, driftssikkert og økonomisk lønnsomt anlegg, som leverer rundt 10% av landets totale kraftproduksjon. Med Statkraft og Khimti fulgte nye utfordringer. Khimti ble bygd med en internasjonal bankfinansiering på harde kommersielle vilkår. En advokatverden ganske fjernt fra misjonens vanlige måte å tenke på. Det fulgte med. Men slik er den harde virkeligheten som et fattig u-land må tilpasse seg. De ble med på ferden over i kapitalens og profittens brutale verden. Det private forretningsmiljøet i Nepal har tradisjonelt vært preget av griskhet og brutal makt, og ble ikke bedre av at internasjonal storfinans holdt sitt inntog. Et spørsmål som nok ofte har blitt drøftet innen bistandskretser, men aldri tatt skikkelig på alvor, er hvem som skal eie bistandsprosjektene når bistandsorganisasjonene trekker seg ut. Særlig kritisk er dette når det er snakk om lønnsom næringsvirksomhet som mange gribber sitter og venter på å få tak i og rive i stykker til egen kortsiktig fordel. Et nytt sjokk fikk vi da dette Zimbruk-prosjektet var fullført i 1996. På tvers av avtalet som var inngått, bestemte regjeringen plutselig at de heller ville overta misjonens aksjer i BPC, som misjonens 40 år gamle avtale gav avgang til. Et statseid BPC var den eierformen som vi minst av alt ønsket oss. Men det var lite vi kunne gjøre for å hindre dette. Heldigvis, 3 år senere, etter sterk press fra Verdensbanken og annet hold, ble det vedtatt å reprivatisere BPC.
75% av aktierna blev utlyst för salg vid internationell anbudskonkurrens. Själv har jag blivit för längst pensionist, men fortsatte på deltid som rådgivare och intresserad tillskuer. Jag bestämde mig för att göra vad som stod i min makt för att förhindra att utländska köpare med tvivelsomme planer skulle få kloa i BPC och dattersällskapet NHI. Disse to bedriftene representerte jo håpet om at Nepal skulle bli herre i eget hus når det gjaldt utbygging av vannkraft. Landets viktigste ressurs og grunnlag for økonomisk vekst og næringsutvikling. Jeg kan ikke gå inn her på alle de komplikasjoner og krisesituasjoner som dette førte til. Det ble en hard kamp gjennom 3 år med 4 anbudsrunder. Et konsortium av nepalske forretningsfolk under føreskap av et bitte lite norsk papirselskap fikk til slutt tilslaget og ble i januar 2003 eiere av 75% av aksjene i BPC med den nepalske stat som minoritetspartner. Det lille norske holdingsselskapet IKN Nepal sitter med en aksjekost på 7% i BPC og har en fast plass som rådgiver i BPC sitt styre. Men det har ikke vært enkelt å fungere som rådgiver når majoriteten i styret bestemmer de viktigste sakene i bakrommet på bakrommet ut fra helt andre prinsipper enn de vi står i. Det har vært trist å observere den snevre og kortsiktige tankegangen som disse pengefolkene i Nepal har. De har i praksis ingen sans for nasjonale interesser og svært liten forståelse for den slags langsiktig planlegging som industriutvikling trenger. For 4 år siden oppdaget vi etter et besøk i Bhutkol at noe var gått helt galt i BPC sitt datterselskap Nepal Hydro & Electric. De norske firmaene som hadde vært med å bygge opp NHE fra starten av var blitt kjøpt opp av multinasjonale giganter som ga blaffen i et lite filleselskap i Nepal. En av de smarte partnerne på eiersiden i BPC greide å rive til seg makten. Et lite, nytt lite norsk holdingsselskap med bortkomne greide å lykkes i å overta disse bortkomne aksjene til en rimelig pris og går nå inn som betydelige eiere i NHE for å sikre stabilitet på eiersiden og rette opp det som har gått galt. En spennende og krevende jobb hvor det er behov for flere erfarne frivillige hjelpere. Ja, dette er blitt en beretning farget av mine personlige opplevelser gjennom mer enn 50 års nær kontakt med Nepal. Jeg skylder å gjøre oppmerksom på at jeg har ikke på ingen måte jobbet alene der ute. Og når jeg sier at vi har gjort det og det, så er det ikke bare Himal Partner, eller Tibetmisjonen som det heter inntil nylig, som har vært med, men fra første dag var vi en del av et bredt internasjonalt fellesskap som heter United Mission to Nepal. Og det har vært en enorm styrke og rikdom. Nepal er et land som er problematisk på mange vis. Men det er samtidig så fascinerende at den som har vært der og er blitt kjent med folk, for alltid føler seg knyttet til dette landet. Samtidig blir man lett frustrert og oppgitt når utviklingen ofte går i feil retning. Det gjelder ikke minst den politiske situasjonen for tiden. De siste 10 årene har vært en eneste sammenhengende serie av kriser i Nepal.
og med glimt innimellom, som forteller at tross alt det noe som går på rett vei. Det en må huske at det bare er gått 60 år siden Nepal gikk ut av middelalderen. Plutselig spaserte nepalerne fra sitt gamle feudale samfunn rett ut i den moderne verden. På toppen av dette skal folk i Nepal også forholde seg til de dramatiske endringer som har funnet sted i den såkalte moderne verden i løpet av denne tiden. I Nepal skal alt skje på en gang, og da det nødt til å bli rot og virvar. For en måned siden var nasjonalforsamlingen i Kathmandu nesten klar til å vedta en ny konstitusjon, så moderne at det var ikke til å tro. Den glapp i siste øyeblikk på en sak som nesten umulig å løse, nemlig forholdet mellom landets mange totalt ulike etniske grupper, med latente konflikter mellom folkeslag og kaster, og all slags kulturelle og religiøse motsetninger. For ikke å snakke om de økonomiske forskjeller mellom de privilegierte og de fattigste, som dessverre har økt enn avtatt. Som jeg nevnte til å begynne med, var vi heldige som kom til Nepal den gangen i slutten av 1950-årene og kunne starte på bar bakke. Slike muligheter inntreffer bare en gang i historien. Og det kan ikke gjentas, i hvert fall ikke på det nasjonale plan, slik som vi har opplevd det. Skjønt, jeg tror nok at man godt kunne anvende en del av de erfaringer vi gjorde den gang, dersom en velger å gå ut i de mest avsides og fattigste deler av Nepal, og slår seg ned der og blir værende der i lang tid og villig til å jobbe sammen med stedets unge i beskjedne prosjekter med opplæring på jobben under kummerlige forhold. Og så gjør de det beste ut av de begrensede ressurser som finnes. Men antagelig det færre som villig til å leve flink i dag enn det var den gang. Ut fra dagens mentalitet det jo nærmest blitt en forbrytelse å stille slike krav til medarbeiderne som vi gjorde i Nepal den gang. En ting jeg i hvert fall ganske sikker på. Bistandsprosjekter må ikke pådyttes utenifra. Hvis de skal være bærekraftige, må de gro fram fra det jordsmonnet som finnes på stedet. En må satse den tiden som trengs for å lære og forstå. Takk for oppmerksomheten.